Men Morten, Skam Italia er meget bra greier, og nå har Nora endelig klikket på Italiano. Italiano! Ja da, se på der. Che bella persona che sei. Grazie. Prego. Cosa? Hai avuto un'infanzia difficile? Comunque hai veramente dei capelli di merda. Oh, for faen, William. Og Nora. Og jeg har ikke sett det her før nå. Og det er ikke utseende som betyr noen ting, men man må jo si det. Dette var noe av det peneste jeg har sett på en god stund. Men jeg får jo lyst til å løpe til Italia. Og jeg også. Og hoppe på William som en slags røyskatt, og sette klør av sånn... Men det har jo blitt en del remake nå. Amerika, vi har Frankrike, vi har Italia, vi har Tyskland, vi har sikkert flere. Det er sykt, ass! Ja, hva har du nå? Så... Jeg har ikke følt med på noen. Okay, rask analyse. Jeg tror franske prøver for mye å være lik det norske og er litt kjedelig. Italienske er mye sånn italiensk og sexy og hotter og sånn. Jeg tror det er min favoritt. Tyskland er visst nok dritbra, gjør akkurat samme som i Norge i forhold til en sånn skamnettside og er ganske rått og ufiltrert og bra. Hørte fra, eller så på Facebook av en tysk venninne. Så må vi jo huske på at Skam tok aldri av i Norge før sesong 2 helt heller, med da Nora og William. Så vi får vente og se da om Amerika blir helt sånn, eller ikke. Jeg vet at alle de amerikanske kjendisene og Kardashians skal være sånn her, oh my god, you haven't watched Shame yet. Skam. Skame. Scheme. Skam. Da har vi nådd målet. Ja, rett og slett. Jeg tror konklusjonen er, vi skal være glad, ja, Vegard, for at Julie Andem har lagd noe som sprer seg som ille tørt gress rundt omkring hele verden, og vi kan sitte og se på at det er norsk, og vi kan være stolte. We're grateful. Mm-hmm.